Hi, jeg hedder Oliver Thiel, og i denne video skal jeg præsentere mit pædagogiske grundsyn. Og jeg skal bruge metaforen af en pædagogisk klæsnor. Det første, som hænger på klæsnora mi, er den franske pædagogen Célestine Freinet. Jeg er nemlig lærer i bunn. Jeg er uddannet som lærer, grundskolelærer. Og i lærerutdanning var det stor fokus på reformpedagogikken. Og jeg syntes pædagogikken til Célestine Freinet var særlig flot. Freinet-pædagogikken tager udgangspunkt i barns egen interesse. Barna udforsker verden, fordi de er nysgerrige og vil finde ud, hvordan ting hænger sammen. De lager til og med sine egne læremidler. Men da jeg har jobbet på skolen, skjønte jeg fort, at det er ikke så let, hvis rammebetingelsen ikke stemmer. Jeg kommer fra Tyskland, og der er det stor fokus på prestation og karakterer. Og der er det ikke alt, som barn må lære sig, som de er selv interesseret i. Og det er faktisk det samme i barnehagelærerutdanningen, der jobber jeg nu. Der er ganske mange studenter, som ikke er interesseret i det faget, som jeg underviser, matematik. Så en vigtig opgave, som jeg har, er faktisk at vække interesse hos studentene og begejstre studentene for faget matematik. Men interesse er ikke alt. Det handler også om forståelse. Og det er næste pædagogen, som jeg vil hænge på klæsnora mi. Det er Martin Wagenschein. Han har forsket, hvordan barn forstår fysikalske sammenhænge. Og jeg liker godt, at han har sagt, det er faktisk et menneskerett at forstå det, som er forståeligt, det, som kan forstås. Et vigtigt værktøj, som jeg bruger i undervisningen, er den epistemologiske trekanten, som viser sammenhængen mellem de erfaringene, som vi gør i den virkelige verden, de tankene, som vi lager os på grund af disse erfaringene, og de ord, som vi bruger for at beskrive disse erfaringene. Som det navnet epistemologisk trekant viser, handler det først og fremmest om episteme, altså faktakunnskap. Men jeg tror, det handler ikke bare om det. Næste pædagogen, som jeg vil hænge på klæsnora mi, er John Dewey. Han har nemlig vist, hvordan erfaring og forståelse hænger sammen, og han mener faktisk, at det er refleksion, som gør, at en erfaring leder til forståelse. David Kolb er en af sine medarbejdere, så en af Deweys medarbejdere, og han har videre udviklet den teorien, erfaringslæring til en cyklus. Det begynder med en konkret erfaring. Og det bruger jeg også ofte i undervisningen. Så vi begynder for eksempel med en praktisk aktivitet, som for eksempel en papirflykonkurrence. Og så reflekterer studentene over det, som de har erfart i denne praktiske aktiviteten. Første spørgsmål er da, hvad har egentlig skjedd? Men også næste er, så hvad? Hvad er egentlig betydningen af det? Hvad kan vi lære af det? Hvad er det generelle, som man kan dra ud af denne eksemplariske situation? Og her skjønner dere kanskje at Klafki også kommer ind. Så studentene må faktisk konstruere sit egen kunnskap, sine egne teorier på grund af sine erfaringer, når de reflekterer over det, men det er selvfølgelig læreren, som hjælper til i denne refleksionsprocessen. Og så en næste spørgsmål. Hvad nu? Hvordan kan vi bruge det, som vi har lært? Hvordan kan vi anvende den teorien? Hvordan kan det blive praktisk?
Og der er det i barnehagelærerutdanning og sånn når det gjelder matematikk, at de da planlegger hvordan de kan gjøre det med barn. Enten på matematikkdag for eksempel, når barn kommer til høyskolen, eller senere når de er i praksis. Og i denne utprøving, eksperimentering, gjør de nye erfaringene, og sirkelen begynner på nytt. Og egentlig er det ikke en sirkel, men det er mer, man kan mer beskrive det som en spiral, for det fører jo til en dypere og dypere forståelse av sammenhengene. Donald Schön skiller to forskjellige måter å reflektere på, eller egentlig er det to forskjellige situasjoner når man reflekterer. Så det var Kolb bruker i sin modell er refleksjon over handling. Så etter handling har skjedd, reflekterer man over det som har skjedd, for å se sammenhenger og finne ut betydning. Men så finnes det også en refleksjon i handling. Og der ifølge Schön er det de erfarne pedagoger som er i stand til å gjøre denne refleksjonen i handling. Så mens de er i den konkrete situasjonen sammen med barn, reflekterer de over det som skjer for å kunne tilpasse sine handlinger. Jeg opplever ofte at det er vanskelig med studenter. Jeg har til og med studenter som ikke ser poenget i det å gjøre praktiske aktiviteter, for de skjønner egentlig ikke hva som er hensikten med det. Og da synes jeg er den modellen som John Cohen har laget, som er også en videre utvikling egentlig av Kolbs modell og Schöns modell. Han skiller faktisk tre forskjellige refleksjoner. Så han kjenner også refleksjon i handling og overhandling, men han begynner med en refleksjon for handling. Og det synes jeg ganske interessant, så før jeg gjør en praktisk aktivitet med studentene, skulle jeg egentlig reflektere sammen med dem over hva er det tema som vi skal jobbe med, hva vil vi egentlig gjerne lære om det, og også hvilke førkunnskaper har studentene egentlig om dette temaet. Så går de i handling og reflekterer i handling over hva som skjer, og hvordan kan de påvirke det som skjer. Og så etter handling reflekterer de over hvordan kunne de påvirke det, hva som har skjedd i handling, og også hva gikk egentlig bra, og hva kunne man gjøre bedre. Og jeg har sett at man kan faktisk integrere det i Kolb sin erfaringslæringssirkel. Så da har vi den refleksjonen i handling, og den refleksjonen over handling, som vi allerede har snakket om, og så kommer faktisk den refleksjonen for handling, kommer i den fasen da man planlegger den neste aktiviteten. Så da er det faktisk studentene selv som planlegger den neste aktiviteten, og hva de vil gjøre, og det er også en viktig refleksjon. Og når vi ser på den forståelsen som er så viktig for meg, så synes jeg denne forståelsen, den handler egentlig ikke først og fremst om episteme. Den handler i stor grad om det som Pierre-Marie van Hille kaller innsikt. Så det å se sammenhenger og forstå sammenhengene, forstå strukturen for å kunne handle på en hensiktsmessig måte i en ny situasjon. Det var hvordan van Hille definerer innsikt. Og det synes jeg stemmer overens med det hva Aristoteles kaller for phronesis, praktisk klokskap. Nå kunne man si, er det egentlig et pedagogisk grunnsyn? Handler det ikke først og fremst om didaktikk? Men så har jeg sett at Arve Gunnestad beskriver en modell, en utvidet dialogmodell, som pedagogisk grunnsyn. Og med denne modellen sier jeg meg egentlig enig, som handler faktisk om at det er barn og pedagog som er i dialog med hverandre, som er likeverdige, for Arve og jeg tar utgangspunkt i et
Christenmännesgebilde, so wie er alle skapt som Guds bilder, og derfor er vi likeverdige. Men så kommer som tredje inn kulturen, så det miljøet vi befinner oss i, og vi, både barn og pedagogen, er også i dialog med denne kulturen. Og denne modellen minner meg veldig sterkt på den didaktiske trekanten, som Johann Friedrich Herbert har utviklet. Den eneste forskjellen er egentlig at han erstatter kultur med innhold, det innholdet som barnet skal eller vil lære. Og så er det også en annen forskjell at Herbert setter faktisk barnet på toppen av trekanten. Men det spiller kanskje ikke så stor rolle, for det er nemlig viktig at det er en likesidet trekant. Så det betyr at det skal ikke være bare fokus på barnet, heller ikke bare fokus på pedagogen, og heller ikke bare fokus på innholdet, men det skal være likevekt mellom alle disse tre som er i dialog med hverandre. Og der gjelder ikke bare barnehagepedagogikken, synes jeg, det gjelder faktisk også meg og studentene. Så det er, vi er i dialog, jeg er i dialog med studentene for å hjelpe dem til å forstå innholdet. De må jobbe med innholdet, så de er i dialog med innholdet for å gjøre erfaringer og lage sine egne teorier. Og jeg er i dialog med innholdet for å planlegge og tilrettelegge for at studentene kan gjøre erfaringer med det. Og det er mitt pedagogisk grunnsyn. Takk for meg.